Det är fint det att komma sig på plussidan. Då kan man sänka skuldrene lite grann. Är det någon av spelarna vi har på bordet som inte var med I den potten där då eller har vi fått introducerat alla sammen? Nej, vi har en spelare som vi känner väldigt gott till som sitter I CT2. Han heter Mohamed Barre och han är en av disse ja, yngre garde pokerspelarna som brukar väldigt mycket tid på att studera spelet. Blir väldigt intressant att se han manövrera här. Vi hade han ju på TV-bord I Dublin I fjol också. Här sitter Øystein Tveit I CT8. Och som vi ser Tveit har väl minst jetonger, hvis jag inte husker fel av de åtta vi har. Han spelar på runt 33.000 ett land sted. Jag såg det på grafiken också. Vold kaster knekt 9. Här har vi Mohamed Barre. Går som regel bare under navnet Barre. Han har S8 ut. Det G plus 2. Og når han åpner her, så vel det en hånd som skal åpnes ut I G plus 2, vil jeg tro. Carlsen har S10 ut. Jeg synes hver gang jeg ser Magnus Carlsen, synes jeg han har en ny sveis. Men det vel kanskje litt sånn... Efter hvordan han har sovet natten I forveien? Ja, så tror jeg det litt den samme sveisen som utvikler seg, for det en stund siden han har vært hos frisøren nå, det tror jeg må være lov å si. Ja, eller kanskje det en ny stil som ja, du og jeg aldri vil kunne oppnå? Ja, det helt riktig I hvert fall. Den tiden forbi. Tre bet fra Carlsen. Tilbake til Mohamed Barre. Han syner. Villa sitter ute av posisjon etter flopp. Han kan potensielt floppe godt. Mohamed, vi ser jo at han også litt ned. Han har 62.000 bak her, men ingen grunn til panikk. Det 62 ganger storblind. Tre seksere I flopp. Barre har allerede sjekket. Jeg tror faktisk Mohamed fornavnet til Barre, men han heter jo Mohamed Barre, så... 2500. Det ender jo det at med tre navn så blir rekkefølgen litt rar, det har vi jo sett tidligere også. Se her, se på C-bettet til Carlsen, 2500 inn I 15.005. Bare syner. Tor på tørn. Carlsen checker bak. Kommer det en femmer på river. Og det betyr at kicker spiller som Magnus Carlsen best. Kan ikke tape den hvis han, ja, hvis ikke bare får han til å kaste seg. Det vanskelig å representere noe på det bordet her, sånn som hånda har blitt spilt. Ja. Det par på hånda. Det bare ja. Han sjekker. Kan jo treffe den femmeren selvfølgelig, men jeg tror vel S8 har nok showdown value til å... Ta det med ro, og vil jo bli skuffet. Ja, da får Carlsen sjekke bak med showdown value. Og oppe på 136.000. Mohamed Barre spiller på 60.000. Og med blinde på 501.000 så det altså 60 ganger store blinde. Jeg elsker dette nivået. Hva kommer det av, Stig? Det så enkelt å regne big blinds. Jeg helt enig med det. Ingen grunn til å henge med hodet bare. Fortsatt tidlig på dag 1, og dette vet jo han veldig godt. Satt på bord med han I etterkant av Norgesmesterskapet I fjor. Turneringen av Shopen, liten en. Veldig hyggelig. Det en liten gjeng med
fantastisk gode pokerspillere som som prater mye poker med hverandre. Eller liten gjeng og liten gjengsti. Og denne gangen så løp han rett inn i S-kongen. Men her kan det jo være noe historie fra de fire første timene tidligere i dag. Ja, det godt mulig, for vi ser jo at Tveit han har blitt kvitt en god del skjetonger. Og Eivind Wold han har fått en god del skjetonger. Så muligens at det har en sammenheng. Og vi vet jo at Eivind Wold han har erfaring med å manøvrere seg i denne type turneringer fra før, for det ikke mer enn et halvt år siden han var på finalebordet i main event på Gardermoen. Jeg husker jo det godt. Han håper på en reprise av det da, kanskje med noe bedre utfall, for det finalebordet var jo ikke alt for lenge for hans del. Han endte på en syvende plass. Jo, men da har du jo etter at de to siste bordene ble slått sammen til ett, så har du jo overlevd to spillere da. Ja da. Men et par knep til, eller tre, så kommer det seg veldig. Det er nok målet nå, å forbedre syvendeplassen. Det er jo alltid fint også å ha noe å forbedre som gjør at du er sikker å gjøre det fryktelig godt. Ja, det er det samme som Christian Arstad ja. Tenker. Nettopp. Gjøre det litt bedre. Sette en ny pers i main event. Det er et bra mål for Arstad. Christian Evensen åpner 10-9 suit, S10 hos Bilstad som trebetter til 6800 fra Hijack. Da er det en rekke spillere bak her som de må komme seg gjennom. Blant dem Magnus Carlsen som ser ned på to knekter. Hva gjør du nå, Magnus? Etter åpning og trebett fra Hijack. Her kommer firebettet til 19.000. Evensen tar en titt bort på stacken til Bilstad. Hvis han er god på øyemål, så ser han at der er det nøyaktig startstack, 100.000. Bilstad, dette her er jo ja, det å syne med S10 vil jo ha posisjon etter flopp, men samtidig er det så ofte at han er dominert i disse situasjonene, og det er han jo nettopp her. Føles det å bli firebettet av verdensmesteren i sjakk. Det er ikke noe særlig god følelse, så han gir respekt til Carlsen. Jeg tenkte da du høyna at det en hånd jeg ikke vil ha i den spotten her. Kan du kanskje tenke deg hvilken år? Sexy? Jeg lagde en ny hånd her, eller? Veksler du det? Ja. Ja, det er artig å se Magnus Carlsen sitte og spille poker og kose seg og smile og le. Og det var jo det som var så fint i fjor også. Sånn er det jo egentlig med en del av de poker da. At det er sånn færre og færre fisker. Ja, jeg tenker det ikke kjønner. Så det blir liksom, ja. Jeg har jo, jeg bruker program der til det. Ja. Før var det bare ren intuisjon og magefølelse. Hva er det ligger du over det? Nei, jeg ligger ikke noe spesielt. Jeg ligger sånn 200K eller noe. Ja, men det er sykt vanskelig å komme opp, fordi det er så mange like lag. Ja. Det er så mye content på Twitter og det er ikke helt det samme. Nei, jeg tror du kan jo kjøpe deg et godt lag. Du kan jo det, liksom. Ja, du må spice. Jeg tror du må spice det på en eller annen måte at ja. Noen må cappe det, altså. Det var en periode som bare er til å holde. Ja. Kappa ikke Sala hele denne sesongen her. Ja, da hadde han for lenge. Ja, samme. Og der gikk det opp for Stig at det var fantasy-fotball som var temaet for samtalen. Ja, jeg har jo levd med flåten i kommentatorbua. Det er jo ikke én dag som går uten at det er et eller annet fotballrelatert. Jeg er helt over på Formel 1-fantasy nå, Stig, så ta det helt med ro. Det er jo det nye det nå, Formel 1-fantasy. Vi skal konsentrere oss om poker, mens Magnus Carlsen, Barre og de andre snakker om fantasy. Forberg som åpnet pocket 9, 2400. Bilstad pocket damer, trebetter til 7200.
Jeg vet det mange som sikkert vil høre om fantasy-strategien til både Carlsen og Barre, men vi er her faktisk for å følge disse pokerspillerne i main event i Norgesmesterskapet, så vi er nødt til å gjøre det. Men nå oppdaget de også da, at plutselig det ble spilt en hånd her. Vold kaster S-dame disiplinert etter trebettet til Birstad. Barre er borte. Carlsen har S-konge. Og det er trebettet pott. Carlsen dekker dem begge, men S-konge ikke noe ferdig hånd. Vil jo gjerne realisere equityen som den hånda har. Skal vi få et 4-bet her? Det skal vi. Går til 20.000. Ikke veldig tungt. Forberg kaster da. Jeg tror det Carlsen siktet seg inn på nettopp det. Hva gjør Bilstad nå? Med 32.000 i midten og 79.000 bak og pocket damer mot Magnus Carlsen. Det er jo den mest klassiske av de klassiske setups av dette her da. S-konge suit mot damepar. Det er tidlig i turneringen og de sitter veldig dypt, så det er ingen grunn til at det skal bli full fyrverkeri her. På et eller annet tidspunkt så tipper jeg vi får se en flop. Ja, men hvis Bilstad nå legger inn de nødvendige skjetongene her, så vil det jo være drøyt 40.000 i midten. Og da vil Bilstad være nede på, ja, hva var det trebettet han svar på? Var det 3.600-ish rundt der et eller annet sted? Nei, det var det ikke. Forberg åpnet, så det var på 6.000. Ja, ok, det her finner vi jo ut. Her i tenkeboksen og Bilstad. Ja, for dette her, han har flere alternativer han tenker hardt på. Det her er ikke så enkelt, for det Carlsen gjør jo det. Hadde det bare vært Bilstad og Carlsen, men Forberg går jo inn i mixen der som OR, som står for Original Racer. Stemmer det. Forberg, han åpna jo opprinnelig denne potten fra UTG til 2400 før Bilstad 3-beta til 7200. Og se her. Der kommer syne. Og da ligger det 44.800 i midten. Bilstad har 66.000 bak. Det er han som har den effektive stacken. Bare en fancy måte å si at det er den minste stacken på. Og her kommer floppen. Det er trygg flopp på Bilstad. Ingenting der for Carlsen, som nå... Ja, nå er jeg veldig spent på hva han gjør. Vi vet at Carlsen, han har studert såpass mye poker at han har fått med seg disse C-bet-størrelsene som jo solverne har funnet ut ofte er de mest optimale linjene. Og jeg er spent på å se hva han velger å C-bette her. Der kommer det 7.000. Og Bilstad, nå er det litt sånn at, og dette vet jo Bilstad, det er mest sannsynlig S-konge, konge-konge, knekt-knekt hos Carlsen, normalt sett. Og SS. Ja, selvfølgelig, hvis jeg tok jeg ikke med SS. Ok, nei, men den tok jeg som at det var helt obvious. Ja, ja. Sier seg selv, ja. Og da velger Bilstad bare å syne. Det betyr at Magnus Carlsen, han får se en billig turn. Han dikterte prisen. Og så treffer han! Og da er det Bilstad som er bak. 58.800 i midten. Så Carlsen har jo sizet det som at Bilstad sin stack, den er nå i fare. Det er... stack to pot ratio det er snakk om. Sjekket Carlsen der, det gjorde han. Tørt bord, eller tørr flopp her da, og kongen er jo litt spennende, men han gir Bilstad en sjanse til å komme seg inn her. Bilstad sjekker bak, femmer på river. Carlsen går for verdi her.
spent på sizingen. Tror han har litt lyst til å gå tungt, men stackstørrelsene da? Går 18,000. Ja, nettopp. Myrstad vil være nede på drøyt 40,000 hvis han syner. Klarer han å kaste mot Magnus Carlsen slik denne hånda har blitt spilt? Vi vet at han er dyktig. Heads-up-spill er jo en av hans sterkeste forser. Han er jo Norgesmester. Ble det online tidligere i år? Hørte han og Thomas Haverstad prate litt poker i går kveld etter endt spill, og det var veldig interessant å høre på de to unge gutta. Jeg tror Carlsen sizer budet sitt 18,000 for at Bilstad skal ha råd til det, men det ser jo veldig sterkt ut da, etter at Carlsen har sjekket turn. Det å sjekke turn for så å ta opp igjen budet på river der, det ville i hvert fall fått mine alarmklokker til å ringe. Ja, for når Carlsen trebetter med, som vi sa, Forberg i potten, og det er før flop, så c-better han lite der. Det blir et syn, og Carlsen får betalt en pop på 94,800, og Carlsen er oppe på 159,000. Bilstad er nede på 41,000. Midt i fantasypraten, og så skjer dette her. Hæ? Ja, jeg synes det var en veldig artig pott. Jeg liker det lave budet på flop av Magnus Carlsen. Han ender jo opp med å få syn på river, men kanskje et turnbud kunne... Her hører vi han leser seg rett inn. Du var ikke helt sikker, men han var fin i speideren du la ut der på floppen. Hva sa du? Den lille speideren du la på floppen der for å se hvor han sto hen. Det var en deilig turn oppå. Måtte kaste hvis han hadde gått dårlig inn på river der da. Jeg har ikke likt det her da. Jeg hørte Magnus Carlsen sa det ganske kjapt her. Hadde du damepar? Det er jo bare jacks. Skulle jeg tro. Og spilt med 10,000 stack mer enn de aller fleste denne uka her sånn. I og med at han kom seg til semifinalen i Heads Up, hvor de da startet med akkurat 10,000 hver eneste match. Men han har aldri kommet seg til 1000-2000 blinds der, så dette her er ganske kritisk det. Ja. Oi, hvor er det slags det? Han er jo så god at han vet sikkert hva han skal gjøre med fem ganger storeblind. Det vet til og med jeg. Det er bare en ting man kan gjøre med fem ganger storeblind. Altså, en korrekt ting man kan gjøre med fem ganger storeblind, så lenge det ikke er ICM-ting som spiller inn. Det kommer først senere i turneringen. Her kommer det. Ja, nå skal det på. Oskar Bilstad er ok, han hadde seks ganger storeblind da. Men det er same-same-ish. 12,700. Tveit kaster. Vold kommer ikke til å kaste, for han våkner opp med pocket ace. Skal du syne, eller skal du isolere her, Eivind Vold? Det er spørsmålet. Nei, det må vel synes, sier Vold. Prøv å slippe noen andre, så de kan få enda mer. Men grådighet er en av de syv dødssyndene. Og Magnus Carlsen har S dame. Er dette drømmespott for Vold sin del? Det er fortsatt to spillere tilbake her også. Det kan jo ende opp med å bli en drømmespott for Oskar Bilstad. Jeg tenker litt på det. Det er ikke sikkert han nødvendigvis synes dette her er en feil utvikling. Nei, nå vil han jo ha med jo flere jo bedre, for nå er han uansett nødt til å treffe en syver for å vinne her. Ja, det vet jo ikke han, men sånn vet. Som vi ser det, så er det klart at han vil ha med absolutt alle. Jeg sitter jo ikke og sier at han sitter nå og vil ha med absolutt alle. Han vil bare være oppe mot en annen. Ja, ja. Men vi vet at det spiller ikke noen rolle. Jo flere jo bedre nå for Bilstad. Ja.
Og her får han en til med Carlsen trebetter til 50.000. Tungt trebetter. Og Vold tenker, i alle dager er jeg så heldig. For nå er det tilbake til Vold. Han har aces, Carlsen har effektiv stacken, han har 67.000 bak. Og Vold setter Carlsen all in. Og da kaster Carlsen umiddelbart. Men blåser 50.000 der, Magnus Carlsen. Og ser jo at han hadde rett. Og Bilstad trenger en syver, eventuelt masse rutter. Og så kommer det! Nå holdt jeg på å vippe av stolen her, og det er ikke tøys engang. Kom en syver, kun et S, som slår ut Oskar Bilstad. Men ikke noe S, og den er Bilstad sin. 43.100 går hans vei. Ja, det kunne ha gått verre hvis han bare flett da. Nå kjører vi, Grebbe. Ja, det hadde gjort det. Jævlig ryddig. Kjør da. Rundt 40 nå. Hæ? 40. Og her har du poker. Her sitter det spiller på andre siden av bordet og heier på motspiller. Oi, oi, oi. Du vet ikke hvor god jeg er på det der. Der er jeg god. Best mellom 0 og 10. Best mellom 1 og 10 rundt. Ja. Få det på bak. Bilstad får jo da en hel... Kaster den til bare 9-3 suit i hijack. Han slipper. Carlsen med pocket 8. 72.000 i stacken. 36 ganger storeblind. ...4500. Jakobsen kaster knappen. Forberg med aces i lilleblind. Gir 11.000. Det er tre bette. Evensen kaster tilbake til Carlsen. Forrige gang, jeg skal si det var ikke noe trebett da, men det ligger 19.500 i midten. Han har altså jeg er 32 ganger storeblind i sted, så stemte jo ikke det. Det var 36, var det ikke det, men uansett, han tar seg et syn og flopper et sett i åttere. Her kommer det til å smelle. Ja, det avhenger litt av hva Forberg byr nå. Han sitter jo ute av posisjon for Carlsen, så det er Forberg som snakker først. Så avhenger det litt av hvordan Carlsen velger å spille videre. Jeg tror at hvis Forberg nå byr og Carlsen bare syner, så må vel resten komme på. Han byr 8.000, byr ganske lite. Skal Carlsen kanskje gå over her? Det er jo ikke de dypeste stackene da. Nei, men det er nettopp det med Carlsen. Må jo få det på et eller annet sted. Ok, vi vet jo at Forberg mest sannsynlig kommer til å by turn også hvis Carlsen bare syner her. Det vet jo ikke Carlsen. Nei. Men han syner. Det er lov å ta det litt rolig når man flopper et sett. Ja, altså det... Så parrer bordet seg. Det er hus for Carlsen. Flere alt til å slå ut Carlsen for Forberg. Ja, det er et kjedelig kort for Forberg å se da. For Carlsen spilte jo opp i utgangspunktet. Det er ikke helt utenkelig det at han kan ha en konge. Så han irriterer seg litt nå over at ikke det kom bare en ruter 2 eller 3 liksom. Men... Forberg sjekker, det ligger 42.000 i midten. Carlsen har 53.000 bak. Er det det å bare gå all in over her som er det som virker mest ikke
erkekongeaktig. Ja. Det er nesten likt en, en sjekk fra Carlsen her også. Det kunne vært spennende. Ja, da, for han kan fortsatt, men det virker jo litt sånn jeg har kongen-variant. Men ok, han gjør det, kommer det en dame på river. Forberg med to par. Carlsen med hus. Skal Forberg sjekke igjen, da vet vi at Carlsen kommer til å by. Ja, da kan det faktisk hende at de unngår, eller at Carlsen unngår ikke klarer å få på alle pengene sine her. For jeg tror at hvis... Forberg checker nå, Carlsen byr 20.000, men så byr Forberg, og da skal det på. Byr 18.000. Vil jeg tro det ett move bare for Magnus Carlsen her, og det alt? Ja, ja. Det noe, alt annet uaktuelt, tror jeg. Kan man begynne å bekymre seg for en hånd som kongedam? Dam. 9-9. Det er de hendene som har Carlsen slått. Det får heller være, tror jeg. Konge selvfølgelig, men det er... Tipper han sitter og funderer litt på om det går an å gjøre en clickback-høyning eller noe sånt nå, eller om han bare skal på alt og har bestemt seg og har en tenkepause for deception her. I 60.000 i midten da. Vegard Forberg kommer jo til å hate dette her når han får en høyning tilbake. Ja, det gjør det. Nei, det blir bare syne. Så taper minimum der Forberg, slik som den hånda ble spilt. Han var inne på det, han lukta litt grann dette her. Men allikevel, Carlsen... Ja, dette her er hvordan øyeblikkelig hodepine ser ut. Og det er jo grusomt for Forberg. Og Carlsen kanskje litt irritert på seg selv der, men jeg skjønner hvorfor han bare synte, for det var de kombinasjonene. Problemet var at jeg ikke satte det. Jeg satte på tida og trekte på det. Ja. Jeg kunne ikke falle meg inn at du var med på åtte på det. Men det var det. Det er lite stikk der. Det var i hvert fall de to hendene vi har spilt. Det har ikke hatt noe annet som har hatt i hvert fall. Det er sjeldent å se to spillere som begge skjærer en smertegrimase i det vi får se hendene. Carlsen var irritert på seg selv for at han ikke gikk for mer verdi der. Det er et blokkbu det gjør, for å være helt ærlig. Du skjuler noe hele veien til banken. Du skjuler noe hele veien. Ja, til og med på rivet.